på denne 200 meteren. Marie Josette Smith går veldig fint her i vannsyn. Det samme gjør jentene i vann 6. Det er vel disse to som går fortest. Så skal vi se, det er vel Tallon Smith som har et grep om det helt ytterste i bane 7. Så ser vi også at Brittany Brown kommer veldig på slutten. Og var det Brittany Brown som dro det lengste strået, vinner tid 22-32. And the winner was Brittany Brown with 22-32 as an official winning time. In a slight headwind of minus 0.2.